For mye spørsmål om hvordan vaske en bil, og nå er tiden kommet for vårrengjøring av bil. Som dere ser her sånn, så er det mye nå salt, smuss og skit som er på bilen, og sånn ser de fleste biler ut. Dette her er bare en liten test. Som dere ser her sånn, det er mye møkk på bilen. For å rengjøre bil så trenger man noen produkter. Man trenger ikke all verdens av kjemi, men man trenger noen produkter, og nå skal jeg vise hvordan få bilen ren. Vi begynner alltid med steg 1. Nå står det riktig rekkefølge bortover her sånn. Steg 1 er alltid dekk og felg. Begynn alltid med dekk og felg og rengjør det mest møkkete først, og det er dekket. Så vi begynner der. Etterpå går vi på å legge på en god avfetting. Det gjør at det alt mulig smuss som sitter fast løsner fra lakken, og så er det å skylle det av. Og så må man gå på med metallpartikkelfjerneren for å kunne få bort all den sveverusten, alle disse små nuppene som er i lakken. Da må man legge på en Arn Exit, og så bøttevasker vi bilen godt til slutt. Og i tilfellet her sånn, så bruker vi da den nye keramiske sjampoen vår, som da legger på en liten beskyttelse og gir en enorm glans i tillegg. Til dette så har vi med en bøtte med Grit Guard, vi har med oss en vaskehandske, og så må vi tørke med tørkehåndkleet vårt til slutten etterpå. Skal dere få dra til å se hvordan jeg gjør dette steg for steg, så bli med videre. Steg 1 er alltid dekk, felg, rengjøring. Begynn alltid der sånn. Advanced All Wheel Cleaner. Genialt produkt som jobber med rengjøringen av felgen, dekket. I tillegg så har det en blødende effekt som dere snart får se. Det jeg mener med blødende effekt er at når kjemien treffer metallpartiklene og bremsestøvet her inne, så vil det jobbe på, og det blir en blødende effekt. Det ser ut som det blør litt. Følg med! Som dere ser så er det ganske tungt å sitte og pumpe og pumpe og pumpe med trigger. Så jeg velger å gå over da til en 2,5 liters dunk med samme kjemien, og heller da på Easy Sprayeren, som også har kommet som nyhet nå. Man heller da på ca. 1 liter. Og dette her er vesentlig mye lettere å jobbe med. Setter på korken. Setter på Easy Sprayeren. Og her følger du da med to ulike dyser på denne Easy Sprayeren. Pumpe på. Jeg har valgt nå min dyse. Og så er det bare da å spraye på. Det blir et bredt, fint skumlag man kommer innimellom, alle kriker og kroker. Man legger på rikelig og godt med kjemi på hele felgen. Om dere får noe på dekksiden, så har ikke det noe å si. Men vi anbefaler å bruke all-purpose cleaner når man jobber med dekksidene. Det blir en finere farge på dekksiden. Tar ut lufta av Easy Sprayeren. Så er det da å jobbe på. Det finnes forskjellige typer berøringsmuligheter man har nå. Man kan gå på med en svamp, eller så man bruker da en børste. Autodim har en egen felgebørste som tåler alt fra 4 til pH-nøytrale produkter. Veldig god å bruke. Man har også ulike redskaper her sånn, og helt over til detailingbørster. Jeg bruker nå børsten til Autodim. Her er det å komme seg innimellom alle kriker og kroker og jobbe på. Da har vi hatt på kjemien på felgene. Nå er det å skylle av. Viktig å bruke høytrykk når det rengjør bilen, og bilen ser ut sånn som man gjør nå. Det å få på kraften fra høytrykken hjelper oss også til å rengjøre bilen. Nå vil dere se at det blir et blodbad rundt dekket her, sånn, fordi at nå har det mye kjemi som har reagert med bremsestøvet, og det blir en blødende effekt. Følg med. Når dere holder på nå å skylle av felgen og dekket, det er også å spyle hjulbuene godt. Fått en del spørsmål om hvordan man rengjør hjulbuer, det skal vi vise i en annen film, så følg gjerne med på den også. Spyl av hjulbuene, ta rundt hele hjulbuen og få av all møkk. Jobb også at felgen er faktisk rund, så det er møkk oppunder, innimellom, overalt, så bruk tid på å skylle av felgen godt. Da er det steg 2, avfetting. Stella Clean avfetting, eller All Purpose Cleaner fra Autodim, kan brukes som en avfetting.
Som dere ser her, så det mye salt, smuss og møkk på bilen. Som dere ser her i sted, så dro jeg fire fingre over. Legg merke til punktet her, skal jeg vise flere ganger i løpet av filmen. Møkka sitter fast i lakken. Det en negativ spenning i bilen, for bilen er på batteri. Det batteri i bilen, så det negativ spenning i lakken. Og møkka har positiv energi, så møkka klistrer seg sammen, pluss og minus, klistrer seg sammen i lakken. Vi tilfører nå en ny runde med kjemi, som gjør at nå dette løsner, og vi skal skylle da nedenifra opp hele veien. Hvis ikke vil møkka gå tilbake i lakken, og sette fast igjen. Det viktig å sprøye nedenifra opp. Jevne bevegelser når dere jobber bortover. Så handler det på å få på et godt lag med avføtting hele veien. Og den her kan brukes på glass, lakk, lykter, overalt. På alle plastlister, overalt kan den her brukes. Bare hvis du har til å vise. Men vi begynner alltid nederst og jobber oss på bilen. Clean avføtting en alkalisk avføtting. Vi får mye spørsmål om hva forskjellen mellom for eksempel prikkport og clean avføtting. Vår alkalisk prikkport er petrokjemisk. Men petrokjemisk avføtting helt genialt å jobbe med hvis det mye asfalt å skjære på bilen. En alkalisk avføtting den jobber mot det organiske materialet som kommer utenfra, som salt, møkk, smuss og skit. Mens den petrokjemiske jobber da mot spesifikt skjære og asfalt. Denne kan brukes på hele bilen. En prikkport skal kun brukes opp til dørhåndtaket. Vær forsiktig med det, folkens, så dere ikke bruker kjemien feil. Da blir det feil, og så kan disse listene her sånn bli misfarget. Krom kan bli misfarget, og plastdetaljer kan bli misfarget. Så ikke bruk prikkporten på hele bilen. Selektin avføtting kan brukes på hele bilen. Da har jeg lagt på avføtting på hele bilen, som dere så her i sted, så hadde jeg de fire fingrene mine over her sånn. Nå har møkka sleppet, som dere ser her oppe, saltet har sleppet fra lakken. Nå det bare å skylle av. Veldig viktig nå å skylle av nedenfra og opp, og ikke ovenfra og ned, for da vil vannene gjøre at smusset igjen fester seg på bilen. Nå har kjemien løsnet møkka fra lakken, og nå det bare å skylle av nedenfra og opp. Som dere ser så renner nå møkka av bilen, og det deilig at vi får møkka ned på bakken. Pass på når dere jobber med høytrykken at dere jobber dere fram og tilbake i jevne bevegelser. Ikke opp og ned og stå sånn her når dere vasker. Da kan det fort bli skjoldet på bilen, og det ser ikke bra ut. Jobb i jevne strøk, fram og tilbake hele veien, litt sånn som når man maler med valepensel. Fram og tilbake hele veien, dytt møkka ut mot hjulbuene hele veien, sånn som dette her. Da var vi ferdig med steg 2. Nå har vi hatt på en god alkalisk avføtting på bilen. Som dere ser, så ser bilen renere ut. Det fortsatt ikke klart for å berøre. Nå bilen ren nok til å legge steg 3 i prosessen. Da kommer en metallpartikkelfjerner. Her har vi Arn Exit. Vi har også Arn Exit vanlig, og påvegelen her sånn, vanlig. Og vi har i tillegg magma som kan brukes. Som dere ser her sånn, så ser det ut som det en del rust på bilen. En del sånne gulbrune rustflekker. Dette da metallpartikler som har brennet seg fast i lakken. Dette da metallpartikler som har brennet seg fast i lakken. Da må man på med metallpartikkelfjerner. Med hvit bil så det helt genialt å gå på med en sånn. Det mye lettere å se. De sorte bilene det ikke fullt så lett å se. Den her også har en blødende effekt. Så når man sprayer nå på kjemien på disse flekkene, så vil det respondere etter hvert med disse metallpartiklene. Og man får da denne blødende effekten. Så nå legger jeg dette på hele bilen, skal dere få lov til å se senere. Denne pH-nøytral og kan brukes også på hele bilen. Det metallpartikler på glass, speilhus, tak og så videre. Så jobb på med metallpartiklene på hele bilen. Da har vi vært gjennom steg 3. Steg 1 var da en felg- og hjulrengjøring.
Vi hadde steg 2 som var da en avfetting. Nå har vi gått på med steg 3 som er da metallpartikkelfjerneren. Her er nå valgt å bruke Arnexit Power Gel. Det er en gelformel som henger litt mer på lakken. Nå som det er ganske ordentlig temperatur ute og ikke for varmt, så funker denne bra. Er det varmt ute, så bruk den andre, den vanlige Arnexiten eller Magman som ikke er fullt så gelformulert. Som dere ser her sånn, så har vi nå fått masse utslag på lakken. Her har det nå begynt å blø. Den som trodde at bilen nå var ren, den har nå bomma. Her ser dere masse punkter, hvis vi går bortover her sånn, så ser dere masse punkter på lakken der det har vært metallpartikler. Her oppe, masse metallpartikler på panseret, og ikke minst hvis dere kommer bak her sånn, og ser bak også på bilen, hele veien så er det metallpartikler på bilen. Ofte også mye her sånn. Her kan det tenkes at vi må faktisk rengjøre skylle av bilen en gang, for så å legge på en gang til. For å få alle disse metallpartiklene, det er viktig. Så når dere ser her sånn, her ligger det små metallpartikler som nå løsner med kjemien. Da er det tid for avspilling. Nok en gang skal vi spyle av nedenifra og opp med jevne bevegelser. Da er vi ferdige med å spyle av bilen. Et lite tips fra meg til dere nå, det er å da lukke opp dørene og så spyle godt i innstegslisteområdet og i buene rundt døra. Det å kunne få spylt godt over her sånn, det er viktig. Få av møkk her også bra. Og må dere sånn også da gå på med en APC eller en avfetting og en liten børste, hvis ikke det der holder. Spyl også av denne lista her sånn. Som dere ser her sånn, så er det ingen avrenning på bilen. Nå skal vi på med den keramiske sjampoen, så dere får lov til å se hvordan den perler opp og hvordan den fungerer nå på en bil som ikke har noe beskyttelse på seg hele tatt. Her er det ingenting, det ble lagt på noe beskyttelse før jul. Nå er det på tide å legge på noe nytt, så nå skal vi da legge på den keramiske sjampoen. Så dere ser hvor ren og blank bilen blir av å bruke sjampoen. Autoglym Keramisk Wash & Protect. Dette er en god nyhet som har kommet til Norge nå i 2024, som er helt genialt. Nå har vi vist at det ikke er noe avrenning på bilen helt tatt, så nå skal vi ha da, vi har en 10 liters bøtte, her sånn, lunka vann. Skal ha da 3 korker med kjemi oppi, kun 3 korker. Ta bare da og skrur av, det er også en sånn folkorkpånd som du kan eventuelt åpne og sprute litt oppå hvis man ønsker å dashe litt. Men jeg anbefaler å bruke 3 korker, det er det mest kosteffektive. Så 1, 2, 3, tar man korken, dytter den oppi bøtta, bare for å rengjøre korken, for å slippe å få noe søl utover, og at det blir mye klir. Da er denne her klar til å brukes. Ta bare slangen min, nå har jeg gått over til å bruke vanlig hageslange. Spruter opp litt, bare for å få opp litt skum. Skummet gjør at det frigjør en del lukt, og i tillegg så er det lett og godt å jobbe med skum. Tar man da vaskehandsken, så skal man nå jobbe på dette her, og nå skal man jobbe da fra toppen og ned, så nå begynner jeg på taket, og så jobber jeg meg nedover, og så kommer jeg helt ned i bånd her nede. Da er det det mest møkkeste området på bilen. Nå er bilen ganske ren, jeg vet at jeg har skylt av, men fortsatt så er det litt møkk igjen på bilen. Og jeg ønsker å berøre det området til sist. Har du en god bøtte? I dag har jeg valgt da å bruke en gjennomsiktig bøtte, bare for at dere skal få lov til å se hvordan det er. Vanligvis bruker jeg autoglym-bøtta med en god grip-guard. Da begynner vi på. Som sagt, vi jobber ovenfra og ned. Vaskehansken er på hånda. Bruker da i dette tilfellet her som polarmitten. Ta med meg en del skum og en del vann opp. Og jobbe meg da i lengderetningen hele veien. Fordelen med å bruke skum ser dere her at det er litt lettere å se kanten hvor man har vært den når man jobber. Vi jobber da helt over og hele veien. Den keramiske sjampoen kan da også legges på, som dere ser, alt av glass. Den kan legges på alle flater på bilen. Viktig at dere hele veien går tilbake i bøtta og drar med dere ny kjemi opp og legger på igjen. Da skal dere få lov til å se på tryllekunsten. Nå har jeg vært rundt bilen og jeg har vasket hele bilen med keramiske sjampoen til Autoglym. Som dere ser her sånn, så er det ingen avrenning whatsoever på panseret. Vannet klistrer seg til lakken. Ta da på vaskehandsken, gjør det veldig enkelt. Ta med meg bøtta, legger på i lengderetningen, så er det veldig viktig å alltid berøre bilen.
Man må alltid berøre lakken for å få bort alt av trafikkfilm og alt mulig annet. Sånn, da vi ferdig med å legge keramisk sjampo på hele bilen. Den her nå har gjort tryllekunstner. Her var det i sted ingen avrenning whatsoever. Skyller bare av såpa. Og som dere ser, her perler vannet seg opp med en gang. Og tryllekunsten er der. Vi har hatt den på ruta, vi har hatt den på taket. Og det blir full perling overalt med en gang. Når den bilen nå begynner å kjøre, så vil all møkk, smuss og skit bare renne av bilen. Og veldig lite fester seg på bilen. Det som er her gjør at det er lettere å holde bilen ren i lang, lang tid. Her sånn var det ingen avrenning, hverken på ruter eller lakken. Og som dere ser her sånn, så er det nå full perling på hele bilen, på panseret. Hele bilen nå er nå lagt på et lite beskyttende lag og en liten hinne med keramisk lakkskydd på bilen. Så i denne sjampoen her sånn, så er det tre egenskaper. Du har reningseffekten, du har beskyttelsen, og du har glansen. For når vi tørker bilen nå, så er bilen helt blank. Da har vi vært gjennom en del gode steg. Vi begynte med dekkfelg. Vi gikk så over på en avfetting. Vi har så på en metallpartikkelterner. Vi har vært nå gjennom en bøttevask. Og det femte steget, og det nå det viktigste steget, er det å tørke bilen. Ha et godt tørkehåndkle. Tørk av bilen, eventuelt bruk luft. Tørker av bilen, så slipper man å få disse vannperlene det som tørker inn på bilen, og man får waterspots, vannmerker i lakken. Du må alltid huske å tørke bilen. Tørkehåndkleet er utrolig. Det er et stort 60x80 tørkehåndkle som skal dras over bilen. Bilen blir helt tørr. Dra gjerne i lengderetningen på bilen hele veien når du jobber. Viktig å dra i lengderetningen på bilen. Så her sånn, drar man bare over hele veien over, så ser man da hvor tørt og fint det blir hele veien. Og sånn gjør man på hele bilen. Skal man jobbe seg nedover på dører og sidene på bilen, lag et ankerpunkt, fest hånda her oppe, og så jobber dere i en retning på bilen hele veien. Ikke ned i bakken med tørkehåndkle. Det er viktig. Det er fy-fy. Håndkle skal ikke bakken. Kan vaskes på 60 grader i vaskemaskinen. Ikke bruk skyllemiddel, eller sånn type tøymykner. Putt gjerne håndkle i tørketrommelen, for da holder det seg luftig og fin lube. Da var vi ferdige. Nå har jeg vist dere noen gode steg til vedlikehold av bilen. Vi begynte med dekkfelg. Vi gikk så med å fjerne møkka, løsne møkka fra bilen med en avfetting. Etter avfettingen så spyler vi godt av nedenfra opp. Legger på en god metallpartikkelfjerner. Enten da Arnexit Powergel som jeg har brukt i dag, Arnexit vanlig eller Magma. Så går vi på og skyller da godt nedenifra igjen, før man til slutt avslutter med det magiproduktet her sånn, keramisk shampoo, keramisk wash and protect. Helt genialt. Viktig, alltid berør lakken. Om du bruker skum gjennom Polar-serien, eller om du bruker bøtte, som vi har gjort i dag, så berør lakken. Det er viktig for å fjerne trafikkfilmen som ligger på. Det finnes ingen kjemi i verden som fjerner trafikkfilmen helt, så dere må berøre med en vaskehandske eller en svamp. Og folken, husk å bruke bøtte med gritguard, og bruk et godt tørkehåndkle til slutt. Tørk alltid bilen. Her har dere da fem gode steg til rengjøring av bilen din. Ønsker alle sammen der ute lykke til.